har fått sån ny sån mygg. Hoppar det är bra? Jag vet inte, jag hoppar inte det dåligt, mer än allt. Jag hoppar det är gott mock. Det är bara citronjuice så slapp. Nej, det är inte citronjuice engang. Det är faktiskt vatten som har varit så pass trist att jag fyllt på citronjuiceflaska för att jag savnar jävla Sprite'en. Hvis jag kan bli stor youtuber, please, så kan jag, eller jag menar influencer, så kan jag influensa Oma Thiesen till att laga mer jävla Sprite. Please, lägg igen en like och subscribe och please. Så mitt uppdrag som influencer är mitt huvuduppdrag här på YouTube är att sörja för att jag är den pyttelilla stämmen som inte är förutsägbar. Det ska vara oförutsägbart. Helt inte så dåligt heller. För du vet hur de flesta youtubers gör det. Liksom de lager såna story times eller såna här mina opopulära meningar. Woo, gå och lägg det. Kom igen. Men jag provar det. Uforutsigbar. Men hvis du girer på en storytime, så er det bare å legge igjen en smash en tommel opp på den slags. Så kan du få en storytime fra undertegnere om den gangen politiet kom på døra fordi at de trodde at jeg skulle begå selvmord. Det er faktisk en sann historie, så please legg igjen en like så kan jeg fortelle den historien, for det er litt gøy. Hvor mange likes må vi nå for å 15 likes? 15 likes? Er det hvor mye fikk jeg på min forrige video? Skal vi se. Gå til videostatistikk. Oi! 9, altså sånn. YouTube er flink på akkurat det der. For jeg har 9,6 timer med seertid på den forrige videoen min. Og det høres jo ganske sykt ut. Tenk deg å sitte konstant og sette og se på min video i 9,6 timer. Det er jo galskap, men det får jo meg til å følge meg bra. Gjennomsnittlig seertid, det var ikke så bra. 14 likes. 14 likes på forrige video, da er det jo perfekt. Hvis vi får 15 likes på denne videoen, så blir det storytime om, ja, nok om det. La oss komme over til den videoen vi faktisk skal lage nå. Det var lyden av barndommen din, og etter den lyden så kom som regel Pokémon-lyden. Lyden av det beste spillet på Gameboy, spillet som alle hadde. Sant? Pokémon, alle vet hva Pokémon er. Pokémon er kule. Hva er Pokémon egentlig? Jeg har ikke peiling. Jeg er selv en ganske ihuga Pokémon-supporter. Jeg synes Pokémon er kult. Jeg var en av de gærningene som sprang ute og motionerte når Pokémon Go kom. Helt gæren. Har samlet alle de 151 første. 151? Jeg tror det er 151. Jeg skal faktisk bevise det, fordi at jeg tror at det er noen drittunger der ute som ikke kommer til å tro meg. Wow! Se på det der. Wow, ja, ja, til og med de kule, til og med legendariske Pokémon har jeg. Uansett, Pokémon er dritkult, eller var dritkult. Fordi de første 151, første kanskje to generasjonene, tre generasjonene, da var alle Pokémonene kul. Altså, se på denne Pokémon. En kul Pokémon. Hva med denne Pokémon? Den var dødskul, hæ? Ikke sant? Hva med denne? Kanskje den kuleste av alle. Uansett, de fleste Pokémonene var kul. Du tenkte sånn, wow, jeg har også lyst på en sånn, fordi at det er et kult sånn lite dyr som ser litt annerledes ut, og som spytter flamma, eller... Men nå har... Hvor mange Pokémon er vi oppe i? 850.000? Jeg vet ikke, jeg har ikke peiling. Men det er alt for mange, og det er alt for mange Pokémon som... Så i dag kommer en liste over de 10 dummeste, teiteste Pokémonene som finnes i verden. Nummer 1. Nosepass. Altså, hva? Denne Pokémonen hører bedre hjemme på påskeøya enn i Pokémon-universet. Hvis du kommer opp mot denne Pokémonen, hva er det du forventet at den skal gjøre? Å, kult, den fløy fort gjennom luften. Det er jo bare en stein. Stein med en nese. Veldig stor nese. Og så kan den bevege på seg. Den kan gå. Det ser ikke ut som den skal kunne gå, men den kan gå. Wow, kult. Enda verre, når den utvikler seg, så blir den til, hold deg fast, Probopass. Som egentlig bare er akkurat samme Pokémon, men med bart. Og en sånn liten sånn kork oppå hodet. Eller. Altså, det ser patetisk ut. Det er, altså... Nummer 2. Bronzor. Altså, dette er en frisbee. Laget av metall. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Det er liksom å ta den kapsen her, og gi den øya. En kaps med øya. Dette er en Pokémon. Sånn er det. Genderless. Ja, frisbeer er jo som regel det.
Se hva den utvikler seg til. En Bronzong. Altså, hva... Det her har jeg i hvert fall ikke lyst til å vite hva... Altså, det... Hvem hadde denne ideen? Hvordan? Nummer tre. Litwick. Du tenker kanskje, dette er jo en søt Pokémon. Den er litt lys med øya, og den kan kanskje gjøre noe. Nei, det er et stearinlys. Det er ikke noe. Det er ikke noe mer stress. Du skulle tro at den kanskje utviklet seg til noe kult. Noe som liksom kunne spytte flammer eller sånt, siden stearinlys har jo flammer, noe sånt kult. Og jeg vet ikke, det kan hende at Lampent kan spytte flammer, men jeg bryr meg ikke. De har faktisk bare tatt en lampe. Og bare sagt at dette er en Pokémon. Flaskent, dette er også en Pokémon. Altså, gi deg, slutt. Bare. Hvem lagde det her? Men vi er ikke ferdige der. Lampent kan utvikle seg en gang til og bli en supersterk siste Pokémon. Chandelier. Du gjetter riktig. Chandelier, en enda større lampe. En skikkelig stor lampe. Er dette her en Pokémon? Papirlampe som kan lage forskjellig lys. Wow, kul Pokémon. Altså, slutt. Nummer 4. Honedge. Jeg har ikke peiling. Jeg bryr meg ikke hvordan jeg uttaler det. For at jeg vil aldri ha noe særlig med denne Pokémon å gjøre. Noen gang. Dette er et sverd med en sveis. Hva heter det? Ikke rottehale, men... Interessant med denne er at den kan komme i både mannlig og kvinnelig versjon. Jeg ser at den har en gender ratio på 50% male, 50% female. Jeg har ikke lyst til å vite hvordan de parer seg, hvordan de får mer honedge. Det kan jeg måle for seg selv, fordi noen gang jeg har ikke lyst til å ha noe med det å gjøre. Ferdig. Felles for disse teite Pokémonene er at de som regel utvikler seg til noe enda teitere. De blir til to sverd. Med sveis. Bare to sverd. En til. Altså, hva er poenget? Og så kan den utvikle seg en gang til, og da blir den til Aegislash. Aegislash. Jeg har ikke peiling. Da, hold det fast. Det er ikke, du skulle tro at det kanskje var tre sverd. Nei da. Nå er det to sverd, som på en måte begge har skjold, og som ser litt ut som de kan... Jeg vet ikke, de kan sikkert gjøre sånn sverd-ting. Sånn, husj. Nummer 5. Og denne plassen deles av hele tre Pokémon. Du kjenner kanskje til fenomenet legendariske Pokémon i Pokémon-universet. Altså, ja, de store, skikkelig kule, de som du er sånn her, hæ, finnes de i det hele tatt? Ingen har noen gang sett en sånn Pokémon, fordi den er så kul og den er så stor, og liksom, masse sånn kule Pokémon, sant? Legendariske Pokémon i generasjon 3, Regice, Regirock og Registeel. Hva er det her? Det er ikke sånn at de har laget sånn en million Pokémon før det her. Nei. De har bare laget sånn 370 og noe. Og så kommer de legendariske, de som skal være de kuleste i hele generasjonen. Og så lager de en sånn liten sånn blokk, eller en ganske stor sånn blokk, som bare er sånn... En robot, eller en... Regice, et isfjell. Regirock. Steinberg. Og Registeel. Bare en haug med stå... En skraphaug, altså, men... Nummer 6. Trubbish. Kul Pokémon er da. Søppel. Jeg vet ikke om det er vits å si så veldig masse mer enn det. Men vent, du vet hvordan Pokémon kan utvikle seg fra å være helt søppel til å bli noe skikkelig kult nå? Nei. Garbodor. Mer søppel. Bare enda mer søppel. Skikkelig masse søppel. Nummer 7. Klink. Altså, noen gang, dette er litt sånn som det der sverde og lampa og sånne ting. Dette er et tannhjul, eller to tannhjul. Det er ikke så mye mer enn det. Du kan ikke bare putte øya på det, og så bare si at det er en Pokémon. Det frustrerer meg. Altså, skal vi... Fjernkontroll! Pokémon! Wow! Remoton! Men Klink er jo en ganske spennende Pokémon, for det er jo et tannhjul, og så kan den utvikle seg inntil Klang, som er litt større tannhjul. Og så blir det en gang til Klink-Klang. Klink-Klang, som er, du gjetter det, et enda større tannhjul. Wow! Nummer 8. Vi skal holde oss til samme tematikk, for her kommer Klefki. En nøkkelring, la oss være ærlig.
en nøkkelring med et par, tre, fire nøkler. En vaktmester synes sikkert at denne Pokémon er superkul, men jeg synes ikke det. Så slutt, Pokémon. Slutt å lage ting som bare er ting, og ikke Pokémon. Wow! For en kul Pokémon dette er. Wow! Veldig på at den kan gjøre masse kule ting som å låse opp ting. Og Klefki kan ikke utvikle seg. Vet du hva? Jeg synes egentlig bare det er en positiv ting. Jeg har ikke lyst at Klefki skal utvikle seg og bli et enda større nøkkelknippe. Altså, det er ikke behov for det. Med mindre du er vaktmester på et eller annet gigantisk institutt. Nummer 9. Stacka Tacka. Vet du hva det her ser ut som? Gi meg et øyeblikk. Jeg skal bare... Se der, ja. Der har vi med en gang avslørt inspirasjonen bak Stacka Tacka. Kanskje man skal bli skremt av det? At liksom aztekerne var brutale og tok livet av folket? Da er det jo plutselig ikke en barneserie. Det ser ut som gymsalen vi hadde på barneskolen. Og det er ikke en bra ting. Og Stacka Tacka er ikke noe vanlig Pokémon. Nei, det er en Ultra Beast Pokémon. Hva enn det betyr? Altså, det er sånn parodibetegnelse som ikke gir noe mening. Fordi at... Nummer 10. Helt til slutt skal vi avslutte med en Pokémon som kan være litt av hvert. Nemlig Rotom. Altså, dette er en Pokémon som jeg ikke kjente til. Men som jeg trodde var en spøk når jeg hørte om. Denne Pokémon kan visstnok gå inn i ting. Og bli til skikkelig kule versjoner av ting. En mikrobølgeovn. Den kan bli til mikrobølgeovn Rotom. Altså, men den kan ikke bare gå inn i mikrobølgeovn. Den kan også gå inn i vaskemaskinen. Og bli til vaskemaskin Rotom. Altså, hva er det her for noe? Den kan gå inn i kjøleskapet. Bli til kjøleskaps Rotom. Den kan gå inn i gressklipperen. Den kan gå inn i gressklipperen din. Og bli til gressklipper Rotom. Altså, kom an. Og selvfølgelig, bordvifte Rotom. Altså... Hva er det her slags Pokémon? Skal vi lage en Pokémon som basically er en grassklipper? Nei, vet du hva? Det har blitt litt gammelt. Vi har allerede lagt lampe og nøkkelring og sverd. La oss heller lage en Pokémon som kan gå inn i forskjellige hvitevarer. Det er en veldig dum Pokémon. Jeg synes den er veldig teit. Og jeg håper du er enig. Så like og subscribe hvis du er enig at det er teit. Dette var da 10 skikkelig dumme Pokémon som jeg synes er teit. Og skikkelig rar. Og ikke kult. Takk for at du så på. Legg igjen en smash en tommel opp, og like videoen, og ha det bra. Nå skal jeg slutte å prøve så hardt. Adjø!